Velkommen til ny podd, Genopod, for nå det februar vi snakker da. Rasmus, tida går fort. Ja, gjør det. Ja. Jula er en måned bak oss allerede. Mm. Og vi har igjen vært så heldige at vi kunne invitere med oss to kollegaer inn i studio denne gangen. Og vi er i Stavanger. Ja, det er vi også. Det er vi kjempeglade for. Det er jo virkelig et av kjerneområdene våre, sånn rent geografisk også. Og vi har fått med oss ikke mindre enn en tekniker, Anne Gladsø Vibe. Hei, hei. Og Cedric Øgland. Stemmer det. Det er ikke så ofte at jeg sier etternavnet ditt, så nå måtte jeg kjenne at jeg måtte ta et sånn lite, ja. Så det her er kjempefint. Og så er det da Rasmus Langre. Det er det. Ja. Og så er det meg, Oda Christensen. Og vi tenkte at vi skulle ta en liten prat i dag om det å faktisk være tekniker, og hva det innebærer. Semintekniker. Semintekniker, det er sant. Nå har jeg jo ikke jobbet så lenge igjennom, men begynner liksom å få litt sånn stammespråk, det er jo veldig dumt. Så jeg tenkte egentlig også høre litt med deg, Anne, nå. Hvis noen hører dialekta di, så tror jeg kanskje at det røpes at du ikke er fra Rogaland. Jeg håper i hvert fall at det, jeg håper det er tydelig ennå at jeg hører til Trøndelag originalt. Ja, jeg kommer jo da egentlig fra en by i det som en gang var Nord-Trøndelag, som heter Namsos, som kanskje er mest kjent for det det er. Og snart blir veldig kjent for å være byen som Anne kommer fra. Ja, det burde jeg egentlig vært kjent for de siste ja, det nesten 28 årene, men det er noe sånn. Ja. Nei, så det, jeg kommer derifra. Og hva er bakgrunnen din da? Du er semintekniker og jobber i Geno, men hva er utdanningen din? Den er lang. jeg har jo gått vanlig grunnskole, selvsagt, og så gikk jeg på videregående på en skole som heter Val, som også var det som heter Nord-Trøndelag en gang i verden. Som en landbruksskole var tidligere på. Ja, det er en naturbruksskole. Ja, ja. Ja, ja, ja. Så da gikk jeg landbruk og agronom der, og så tok jeg det som kaltes for studieforberedende, som en sånn påbyggsår, og så begynte jeg på Norges Miljø- og Biovitenskapelig Universitet, eller NMBU, som det heter, og der gikk jeg husdyrvitenskap og tok til slutt en mastergrad i avl og genetikk. Og så var jeg i stad, så spurte jeg, altså for da vi forberedte oss litt på hva vi skulle snakke om og sånn, så spurte jeg deg, hva er grunnen til at du har valgt å bli semintekniker? Ja, nei, det som jeg sa da jeg var 16, så fant jeg ut at jeg hadde lyst til å begynne å jobbe for Geno. Og da, når jeg var ferdig med masteren min i våres, så var det seminteknikerstillingen som lå ut for Geno, og da tenkte jeg, Geno, ja! Og så søkte jeg på det, og så tenkte Geno, Anne, ja! Og så her er vi i dag. Ja, for du har jo hatt en drøm om å en dag jobbe i Geno, så prater du på. Ja, det er jo liksom, det er jo Geno som er greia da. Da jeg gikk agronomen, så hadde jeg en lærer som sa det at hun mente i løpet av 5 år, så kom jeg til å sette i styret til Geno. På det tidspunktet så visste jo ikke vi at jeg skulle gå på universitetet, så vi må legge på noen år til. Så kanskje om en 10 år, så satser vi på at kanskje det er noen som sitter som heter Anne Gladsø Vibe, koser seg med det. Det får vi se, vet du. Det er greit å ha mål for det. Og så spurte jeg hvorfor, altså hva med Geno, og så sa du, det er jo NRF-kua, ja. Det er jo den det handler om. Så det er det som er stjerna? Absolutt, når det ikke er meg, så er det NRF-en. Ja. Cedric, tenkte du er jo litt ansvarlig for det er jo inseminasjonstjenesten som er litt sånn tema, og du har et regionansvar for hvordan dette fungerer, og kan du si litt sånn innledningsvis om hva bonden som bestiller en inseminering, og hva kan den forvente? Det kan jeg si litt om. Det er jo besøk av disse flotte folkene her, seminteknikerne som kom på gården. Og da kan jeg forvente smilende, hyggelige mennesker som er godt trent i faget og har et godt håndlag for kua.
Ja, det gleder jeg. Mm. Ja. Og for de som da kanskje hører på Genopodden og ikke vet hva en seminteknikker gjør, Cedric, hva gjør en seminteknikker? En seminteknikker inseminerer kua med genetikk og gjør den da drektig. Rett og slett. Med god norsk rødfø eller annen genetikk som leveres av genom. Veldig enkelt. Sørg for kalv i kua, er det ikke det? Ja. Ja. Det handler om. Ja. Men kan du si litt om hverdagen din? Du kjører i Bjerkreim kommune. Det stemmer det. Ja, og hvor mange insemineringer har du på en vanlig dag? Altså det er avhengig av sesong, men nå har du jo vært inne i egentlig høysesongen her. Ja, nå når det har vært litt høysesong, så har vi logget mellom en 15 og 18 insemineringer for dagen, eller besøk for dagen. Antall insemineringer varierer litt etter hvor mange dyr det er per besøk, selvfølgelig. På det meste, den travleste dagen min, så tror jeg hadde 46 insemineringer på en dag. Det er ganske mange for ja, å bare supplere med det. Det er mye kjøring, og det er mange insemineringer. Ja, ja det stemmer det. Man kan bli litt sliten i armen på en sånn dag? Overraskende lite. Ja, det er faktisk, hvis du, i hvert fall for min del, hvis jeg blir sliten i armen, så er det stort sett en ku som har kneppet igjen litt ekstra. Ja, for vi har kanskje lyttere som ikke er familiære med hvordan inseminasjonen foregår, og inseminøren må jo inn i endetarmen på kua med hånda for å styre dette instrumentet, eller inseminatoren da, som settes inn i skjeden og manøvrerer den gjennom livmorhalsen på kua inn i livmor eller børen. Sånn er kort og brutalt den prosessen. Ja, det var en ganske fin og kort forklaring, egentlig. Hvordan er stemningen ute på bygda nå, på noe som du møter? Du treffer jo mange bønder hver eneste dag, og du tar jo sånn sett litt sånn temperaturen på hva som rører seg ute. Ja, nei, altså først og fremst, så, når jeg kommer, så er det jo veldig trivelig for alle, tenker jeg. Men det er jo litt... Det er jo det vanlige, de fleste det går på det jevne, og så er det jo noen som er litt bekymret for økonomien selvfølgelig, sånn er det jo alltid, og så er det dem som satser og bygger nytt fjøs, eller nettopp har kjøpt fjøs og startet opp, og, så det er variert, men totalt sett så vil jeg jo si at det er, stort sett så er folk positiv, sånn generelt. Hva kjennetegner en bra dag for deg som seminteknikker? En bra dag, det er en dag du har fått kalv i kua. Så enkelt er det. Vi pleier å si at, jeg pleier å si i hvert fall at bonden driver jo ekstremsport, sant? De har jo så mange arbeidsoppgaver, de er økonomer, de er HMS-ansvarlige, de er ansvarlige for dyra sine, de er ansvarlige for fôring og så videre, så det å på en måte ha noen som kan komme og hjelpe i hverdagen som andre, og som kommer og smiler og er hyggelig, det må jo absolutt være et godt tilskudd i hverdagen da. Så det håper jeg og tror de er. Ja, det håper jeg. Jeg husker første gang jeg møtte deg, Anne, så ble vi jo utrolig charmert, for du hadde et mål som seminteknikker som jeg har brukt som godt eksempel på hvordan man skal tenke arbeidshverdagen sin, uansett om man jobber med altså som seminteknikker eller helt andre oppgaver, og også utenfor geno, men det med hvordan man er som utifra hvordan man ønsker å være for kunden. Da. Husker du hva du sa? Ja, det husker jeg. Det jeg sa, og det jeg mener, er at jeg har lyst til å være en av de topp 5 høydepunktene til bonden den dagen jeg er på besøk. For jeg synes det er viktig å bidra positivt inn da, i det som delvis er en tung hverdag for mange. Og hvis du har en skikkelig bra dag, så må jo jeg bare steppe it up, gjøre den enda bedre. For jeg tenker jo det her med det er jo et veldig privilegium å få lov å komme rundt på gårdene til folk, og at de stoler på at du gjør en god jobb, og det er jo ikke noe som skal kimses av, og det må vi ta seriøst. Og jeg vil gjerne at, liksom, totalt sett, hvis du har hatt besøk av meg, så skal dagen din være bedre enn det den var før jeg kom.
det med service er jo vesentlig for inspirasjonsarbeid, og Cedric, liksom fra ditt ståsted, da, hva er det liksom som er det viktigste som på en måte bonden forventer, og liksom, hva er det du jobber med når det gjelder liksom å holde deg til servicenivå oppe? Nei, det er jo altså, det er jo et samspill dette, altså, mellom bonde og teknikere som kommer, men først og fremst så skal jo bonden møte en hyggelig person som først og fremst skal levere arbeid, altså inseminere kua selvfølgelig, men også en sparringspartner eller et menneske som kan bidra med litt råd innenfor det som går på avl. Og så håper vi jo og tror da at teknikere igjen og den som kommer på gården møter gode forhold, og at smittevern er på plass, det er jo veldig viktig det vi driver med, og rent tøy og tørre og gode sko, det er virkelig viktig for arbeidshverdagen for teknikere, så den der kombinasjonen av samspill, at begge kommer møte med et smil og har ting i orden, det er viktig. Hvordan er forholdene du møter ute? Er det stort sett bra når det gjelder liksom å tilrettelegge for at du skal kunne gjøre en god jobb når du kommer på fjøset? Ja, jeg synes det. Jeg opplever veldig sjelden at det er noe som ikke stemmer, altså at det er noe jeg mangler for å få gjort den jobben jeg skal. Så det er veldig fornøyd. Det høres jo veldig bra ut. Ja. Det er veldig bra, det er veldig fint å være som inntekninger. Ja. Men det kan jo være situasjoner, altså det er jo store dyr du har med å gjøre her, altså han skal jo være litt forsiktig for jeg tenker på dette, og du opererer en god del alene, vil jeg tro. Så dette med fiksering og på en måte forebygge sånn at det på en måte ikke skjer noe skader, har det, hvordan opplever du det? Fungerer det bra? På? I de aller, aller fleste tilfellene så går det helt, helt fint, og alt går, ja, ikke helt på skinnet da, for kyr har jo ikke hjul, de har ben. Men stort sett så går det helt fint, men det er jo klart, det er jo alltid et unntak om det er noen som har glemt seg, for eksempel, fordi at de hadde travelt med å komme seg på arbeid om morgenen, så de har glemt å skille ut den kua som du skal ha. Mm. Da blir det jo litt vanskelig ofte å skulle inseminere hvis du går i lamme i resten av flokken. Og så er det jo noen dyr som er veldig urolige av natur, og det, men det er jo en del, altså sånn er det å drive med levende vesen, du må være klar over at den kommer ikke nødvendigvis til å gjøre det du har tenkt, så det er jo en del av jobben, tenker jeg, men aller fleste plassene så går det helt fint, så er det jo det her med som vi bruker å si, fanghekk, det er en fin ting. Veldig glad i fanghekk. Og det kan jeg supplere med at hvis det er noen som går med et lite prosjekt i magen og vurderer å bygge eller vurderer å utvide, så er jo ofte det noe som tilbud vinnes på med å trekke vekk sånn fanghekker i tilbudet, så husk det alle bønder der ute, at fanghekk er en god investering både for de som skal komme og gjøre et arbeid hos dere, om det er tekniker eller veterinær, og for dere selv i hverdagen, så jeg slenger meg på andre der, at fanghekk er viktig. Det burde nesten være krav om fanghekk i dag. Burde nesten være krav, altså. Det kan nesten trekke det så langt. Kan trekke det så langt, enig i det. Ja, det gjør ting litt enklere. Er det andre ting du også tenker på som man bør tenke igjennom som produsent når det gjelder å enklest mulig få kalv i ku? Det er jo, selvfølgelig så er jo det her med brunstkontroll, det er jo alfa og omega, prøve å ha kontroll på når dyrene dine kommer i brunst. Det er jo delvis litt komplisert hvis du har falske brunster og stille brunster, og det verste som er jo egentlig irregulære brunster, altså at du har en syklus som forandrer seg på samme dyr, så ene gangen så er det 17 dager, og andre gangen så er det 21 dager, og det er jo helt utrolig vanskelig å få med på noen, men for de fleste så vil det jo være i snitt cirka 21 dager etter blødning. Og hvis du sliter veldig med dyrene, så er det er jo mange ting som kan spille inn, selvsagt. Det er jo den ting som jeg har merket nå i det siste, er at mange som ser de har en del omløp, og da har jeg jo lagt merke til at det har vært en del løs mage på dyrene, og jeg tror at mye av det rota til det omløpet vi har hatt da, er fôrrelatert, rett og slett. Nå skal ikke jeg se det sånn, det er fordi jeg gjør perfekt jobb hver gang, og det er på ingen måte min feil, men jeg tror at fordi at det er
så mange plasser som ser at de sliter med det her, så tror jeg nok at forum må kunne ta del av skylda. Og da spør de deg om litt råd om hva de skal gjøre, hvis de har opplevd en periode med mye omløp, og er det det som da lurer på liksom, hva det er, om det er noen som kan foreta seg for å rette opp? Ja, det er jo noen som spør om det, og av og til så er det jo kanskje mindre at de spør, men mer at de lufter generelt lufter et problem, mer enn de spør om råden kanskje. Mm. Men så har jo ikke jeg vært til noe annet enn å se hva jeg mener. Men fôring er jo viktig i forhold til det her med brunst, særlig det å ha stabil fôring. Hvis du har, for eksempel, det er jo noen som driver med konsentrert calving, og skal ha inseminering på bortimot alle dyrene sine samtidig, da er det jo veldig viktig at du har stabil fôring i den perioden, for at dyrene skal ha et godt grunnlag for å ta kalv og holde den kalven. Og så er det mange som ser det at de har slett i en del med kvigene den sesongen her, og da er det jo kanskje hadde vært lurt å gitt dem litt sånn mineraltilskudd, for det er jo en god del forskjellige mineraler som er viktige, for, ikke bare for brunsten, men også for det med at kua eller kviga skal ta kalv og holde den kalven. For det handler om liksom, ting som går inn i dannelse av hormoner og så videre, ikke sant? Det er vel 30-40% fôring står for sånn sett, og dette med kløver er jo også veldig viktig. Vet du er opptatt av kløver og betydningen av det? Jeg er opptatt av det, det er helt sant. Jeg synes det er litt for lite fokus på kløver kanskje, men... At det skulle være oftere kløvskjæring i enkelte besetninger på... Ja, jeg vet ikke, kanskje vi skulle tenkt litt på avlsmålet, at mer fokus på det der også, jeg vet ikke. Men, For jeg må si at jeg, altså, som da ikke, nei, jeg kommer fra landbruket, men jeg ble veldig både interessert og synes at det var spennende med at det faktisk klevelse har såpass mye innvirkning på drektighet på kua. Ja, ja, det har jo innvirkning på liksom, totalhelsa til dyret, og det er jo en ting man ser i ja, veldig mye som biologi generelt, at hvis du har et mordyr som har dårlig helse, så er det mindre sjanse for at hun begynner å lage avkom, for at det er jo det her med at liksom kroppen sender signaler til andre deler av kroppen om at hei, her står det litt dårlig til, vi har ikke ressursene som kreves for å få til å lage enda et individ og liksom skulle holde det i gang, ikke sant? Det er jo sånn som for eksempel hos rådyr så kan jo de utsette sin egen fødsel en stund hvis det er litt fôrgrunnlag. Jeg vet ikke om folk vet det. Det er fun fact om rådyr. Det var litt for meg. Ja. Man lærer hver dag. Ja, ikke sant. Du er glødende opptatt av NRF-kua, og hva mener du om liksom, hvilken retning skal den kua utvikles fremover? Vi har jo akkurat vært igjennom en liten justering av avhørsmålet nå, og kunne vi artig å høre litt ut fra ditt ståsted, hva du syns. Ja, nei, jeg synes jo, som alle vet, så synes jeg NRF-en er den beste kua som finnes. Wow! Men det er jo det her med djur som jeg ser produsentene mine er opptatt av, da. Og det blir nok veldig viktig fremover når folk legger om til løsdrift, ettersom det kravet kommer jo etter hvert. Også det her med roboter, ikke sant? Og så er det jo det her med djurslepp, som både dem som har bås og dem som har robot er opptatt av, for det påvirker jo veldig holdbarheten på kua. Og det er jo klart, det er jo, du vil jo ha en holdbar ku, det er jo også en del av det. NRF-en er jo i utgangspunktet en veldig holdbar ku, men det er klart det at hvis djuret driver dette ned, så tar det en ganske stor... det tar ned helheten på dyret, da, ganske kraftig. Men blir du ofte spurt om ting som litt sånn type avlsrådgivning? Ja, det hender seg jo litt det. Og da er det jo mye sånn, kanskje mindre om selve avlen, og mer om hvordan kan vi bruke sånn avlsprinsipp til å få kalv i kua. Sånn som det her med kryssningsfrodighet, eller heterosis, sånn åkalles, som går ut på at det er enklere. Hvis du har en NRF som ikke vil ta med en NRF-okse, og du har slettet mye med det, så kan det være enklere rett og slett å legge inn for eksempel en angus da. For at da tar de gjerne kalv fortere.
Er det mye interesse for å andre typer sæd enn en liksom den konvensjonelle, den som tenker på kjønnsseparert sæd? Du prater litt på brukstyrkryssing, gaspermital, altså. Det er jo et stort sortiment etter hvert av ulike typer. Er det mange som er interessert i å på en måte bruke hele registret av sæd-kategorier? Jeg opplever jo det at veldig mange av produsentene våre er interessert i å bruke de forskjellige typene, men det er jo klart det er en variasjon i interesse hos den individuelle brukeren, det er det. Men det er jo også en del av det som jeg liksom kan finne på å prøve å bistå med, er å foreslå hvilken type sæd det er som egner seg for det dyret du har, for det er jo det er jo ofte du blir kalt inn på inseminering, og så noen som er sånn, jeg er litt usikker på hvordan hun ligger i brunsten, kanskje jeg egentlig burde ha tatt henne i morgen. Og da kan det jo være veldig aktuelt å bruke spermital, for den varer i 2 døgn, ikke sant? Så det er jo et veldig fint alternativ. Og så er det her med kjønnsseparert, er jo gjerne litt vanskeligere. Tilslaget der er jo gjerne litt lavere, så du vil helst bruke det på unge, fruktbare dyr. Altså, du bruker det gjerne på kviga, for de bruker ikke energi på å produsere melk, så de har mye mer stabil energibalanse i forhold til det her med å generere et godt egg. Og så får du jo også raskere avlsframgang, selvfølgelig, hvis du bruker det på kviga, for da får du god kvige, for det er kjønnsseparert. Så du får god kvige etter god kvige, og da får du jo masse gode kyr til slutt, ikke sant? Det blir helt fantastisk. Akkurat det er bra. Og da blir alle fornøyd. Ja. Det høres ikke ut som du er noe mindre glad i NRF-en nå enn da du var 16, i hvert fall. Nei, det er NRF. Jeg er enig med det, det er litt sånn bold domination vi bør egentlig bare gå for, ja. Men Cedric, er det noen nye ting på gang når det gjelder semintjenesten? Jeg vet at det her med bestilling av semin er et punkt, liksom, kan du si litt om er det noe ja, som er på gang? Ja, det ligger jo mitt hjerte nært, og jeg ønsker jo at det skal være sømløs og gode bestillinger av inseminering, og at tjenesten skal fungere optimalt. Nå er det jo ja, stort sett sånn i hele landet at bestillinger foregår gjennom telefonen. Jeg tror jo mer på enklere digitale verktøy i fremtiden. Nå har vi jo startet litt på Jæren med bestilling gjennom SMS. Det kom egentlig ut av nødvendighet, for jeg tror det var Telenor som la ned 2G- og 3G-nettene som gjorde at vi måtte tenke litt nytt, for bestillingen kom ikke gjennom. Men det ser ut til å fungere fint med disse SMS-bestillingene, og Anne og hennes kollega Kjell Ole, da, de har jo gått over til bestilling gjennom SMS, 100%, har dere skjønt det? Stemmer, ja. Og det fungerer? Det fungerer veldig fint. Ja. Veldig fornøyd. Så altså, forenkle tjenestene, at kundene får en tilbakemelding om at bestillingen er mottatt, sånne ting er viktig. Kundeservicen, absolutt høyt på agendaen. Det er ikke sånn lenger som det var å gå i banken før, at den måtte komme med lua i hånda, holdt på seg, og be om hjelp. Her er det bøndene som er kongene, og vi må på en måte rette oss til det, og det er vi som er tjenesteytere her og skal levere en service. Og bruke ny teknologi for å yte enda bedre service. Absolutt. Mm. Kan jeg bare si det? Du synes det var veldig fint at det er bønderen som er kongen. Det skulle jeg ønske jeg hørte ofte her. Kjempeflott. Men tror du at 16 år gamle Anne er fornøyd med deg hvis hun hadde sett deg i fremtid? Det, altså 16 år gamle Anne, hun var jo aldri fornøyd, så det. Men jeg tror nok det. Jeg tror hun synes det her var et av de bedre livsvalgene med det. Ja, så bra. Ja, Oda. Ja. Denne tida går fort, og nå må vi gå inn for landingen på denne podden også. Men vi har jo en sånn fast avslutning da, med et råd eller ønske, og jeg tenkte nå er det ikke lenger siden nyttår enn at noen kan få hvert sitt nyttårsønske. Ja, jeg har gått gjennom hele januar og sagt godt nyttår til alle, så ja, det er lov å si det ennå. Nei, men du kan få lov å komme med et nyttårsønske hver. Det må jo være relatert til semin, da, selvsagt. Selvfølgelig. Ja, Cedric først. Takk. Det skal jeg bruke godt. Jeg ønsker mitt for året, det er at bøndene holder godt tøy, rent tøy og gode sko til teknikeren og veterinæren som kommer. Det er veldig viktig. Da får de en god hverdag, og så smitter den effekten over på bonden og på kua og på alt. Så jeg tror det at hvis alle får en god hverdag, så løser mye seg. Og Anne?
synes jeg er et veldig vanskelig spørsmål. Men jeg tror kanskje det jeg ønsker meg er at bønderne er litt bedre på å ta liksom tid til seg selv, faktisk, og huske på at selv om det er veldig mye mas, og det er slitsomt å være bonde, det er veldig mye press fra mange kanter, så jeg tror kanskje det å huske på at de er folk de må, og ivareta seg selv litt bedre, for jeg synes det er veldig trist at det er så få, det er mange som liksom ikke har et godt nok støttesystem, så av og til så må du være ditt eget støttesystem, og bare noen ting kan vente til morgen. Ta en dag der du slutter av litt tidlig, hvis det går. Ja, gi deg selv litt tid. Ja. Og så vet jeg at du også hadde et ønske, for at du har en av Genopoddens faste lyttere som du kjenner, som du hadde lyst til å sende hilsen til. Jeg trodde det var mammaen din, men det var det ikke det. Nei, det var det ikke. Hei, Kristoffer. Jeg tror jeg glemte å gratulere deg med jobberstanden din i desember. Du får ta det her som gratulasjon. Ja, men da tror jeg egentlig at vi sier tusen takk for at dere ville komme i studio, Cedric og Anne. Det var en fornøyelse. Takk lykke så. Denne podden hører du selvfølgelig på alle steder hvor du ellers hører podcast. Du finner den også på geno.no. Hvor vi havner hen neste gang, Rasmus, det tror jeg ikke du vet ennå. Det vet vi ikke. Jeg prøver å lure deg litt andre steder i landet. Ja. Jeg er lett lurt, ja, så jeg blir med. Jeg vet ikke. Ja. Det gleder jeg meg til. Da sier jeg tusen takk. Kjør takk. Og god februar. Ikke måte.